Hei, mitt navn er Arvid Børretzen. Jeg leter etter stein for smykkesliping. Nå er jeg på Sponovito, og der er masse å velge mellom. Der var det en spennende. Perfekt. Så må jeg en tur inn til Henry i butikken hans på Lærvik og se på hans steiner som han selger. Her er mange som jeg kan bruke. Så var det denne steinen vi skal slipe nå. Der var han. Her er lekebua med, som jeg har litt av hvert inni, og kan drive på med litt elektronikk og trearbeid og musikk og hva som helst. Omkledning må til, det blir mye skitt av slipinga det fyker rundt, og jeg har ikke så lyst til å puste det inn, så jeg bruker den gamle støvsugeren vår, en nilfisk som er 40 år sikkert, til å gi luft. Ombygd støvmaska og passelig styrke på luft, og så er det bare å sette i gang. Steinkutteren skal brukes nå, og litt planlegging før jeg velger basis for smykket. Så blir hovedfasongen modellert her. Det går kanskje en 5 minutter tid eller så, og så er jeg fornøyd med fasongen. Nå trenger jeg å slipe den fine og reine. Først bruker jeg diamantskjeve for å ta vekk de verste ujevnhetene. Og nå blir steinen som man skal være i fasong. Litt beskyttelse imot papercut. Dette er grove slipeskjever som tar ganske bra med stein, men det blir ikke så blankt. Så litt vatten hjelper til å se hvor forhøyninger og sånt er. Det var jeg fornøyd med. Første sliping. Andre sliping er mye finere slipeskjever som lager en fine glans. Nå begynner det å bli glatt. Nå har jeg lyst til å bore et hål for å henge smykket opp med. Først et lite mørke. Og så gjennom 5 minutter under vatten, så er hålet ferdig. Det var gøy nå. Så kommer vi til poleringsdelen, der jeg bruker et poleringsmiddel som er beregnet for rustfritt stål. Jeg har ikke sett andre folk slipe en stein, så jeg har gjort det på min måte fra A til B. Ja, nå er det vel klart til å sette i litt sølv. må passe sted sånn at han står helt beint og fint. Da er det bare å lodde sammen den vesle sprikko. Litt ekstra flux, for jeg bruker blyfri loddetinn, så den er ikke så god å ha med å gjøre som vanlig. Overskuddet av tinn blir filt vekk for å pusse vekk stripen etter filo, så bruker jeg litt sliping her sånn at skøyten blir usynlig. Den siste finishen blir gjort med bilpolish. Jeg har funnet ut at turtlevox er det beste. Så er det inn til kvalitetskontrollen. Du, hva er den? Den var flott da. En ny stein med vennene sine.